All right, hallo Luken, og velkommen til en ny bronsduell. I dag så skal vi duelle i Hearthstone. Det best kjente. Yep, do you accept? Yes. Da vi i gang, Martin. Vi tar vår... Vår beste kortstakker. Ja. Yeah. Men Robin, så snart jeg får, det ett kort jeg veldig gjerne vil ha. Hvis jeg har det, så kommer jeg til å lage den beste kortstakken ever. Ah, jeg gleder meg ikke igjen, da. Det tok lang tid å pay in the band. Ja. Så da velger jeg hvilken slags bett vi skal spille på. Choosing board. Ja. Malfurion versus Gul'dan! Your soul shall be mine! I must protect the wild. One shot, one. Okay. Yeah, you're there, man. Stop that, man. What damage you're on? Yeah, I vet det, men det må jo være. I can ease your pain. I hope you like my invention. Nei, jeg liker ikke. Er det det? Nei, jeg liker ikke den. Mistress of Pain. Hva er den het da? Swipe. Ja, swipe. Mito. Nei, nei, fem, nei, nei, ikke ennå. Den, greit. Yeah. Tastingo! Yes! Ikke sånt, jeg. Ja, men sånt. Gates are open. Hva er det nå? Har du tatt opptak forresten? Nei, de vil ta opptak nå. Ok, ok. Jeg tenkte at, oi, har det egentlig spilt opptak? Nei. Done. Wow.
lyn i nav, eller? Mm. Get behind me. Av det sanne tyllekortet. Ja, mann! Oi, we fury?
my ancestors watch over me. Da mister jeg en, da får jeg en damage på helten min I hver runde når jeg tok på kart. Og etter hver runde så får jeg mer damage. Mm-hmm. Det var så på grunn av det jeg kommer da. Men ja, håper dere likte den denne duellen med Hearthstone så mulig. Vi kommer til å ta flere dueller med Hearthstone I fem år da. Blant annet kan du kontrollere I den laveste helten. Vi har begge to. Ja. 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 Vi synes det morsomt at vi duellerer I Hearthstone, da det bare har tommel opp, og så bare abonner på oss. Det kommer til å bli masse kule dueller fremover da. Brodedueller. Alright, da snakkes vi neste gang. Ha det bra! Ha det!